Halleluja, det er Jesus værne. Vi priser Jesus. Han er Guds enbårne søn. Han er alt for mig, og begyndelsen og enden. Vi kommer ikke utenom Jesus. Hvis vi vil ha et godt liv, så må vi ta hans hånd og følge ham. Det ble jeg for min lykke i livet. Og det kan bli din lykke i livet. Det står i Johannes 3:16. For så høyt har Gud elsket verden, at han gav sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men har evig liv. Og det er dette Jesus venner bygger på. Det er dette Jesus venner tror på. Og slik som Israel 19 tok sin harpa frem når de kom hjem til Sion, hjem til Jerusalem. Slik tar vi våre harper frem, eller gitarer frem, og synger og priser Jesus, som er vår gjenløse, som er vår frelse. Halleluja. Hvis du vil, så kan du gå inn på Jesus venner på YouTube, eller google Jesus venner Bergen, eller du kan gå inn på Jonny Larsen sin side på YouTube, eller på Jesus venner evangeliske kirke på Facebook. Og her har vi masse fine sanger. Eller du kan gå inn på Jonnys musikk på Facebook. Jeg ønsker alle en god dag og en rikelig nådefull dag i Jesu mektige navn. Må dere alle sammen glede dere like mye som jeg gleder meg. Min glede er at jeg er frelst av nåde, og at jeg er satt i himmelen med Jesus Kristus, han som snart kommer igjen på himmelens skyer og henter hjem sin brud, som er kledd i hvite klær. Og det er ikke vår fortjeneste. Det er ikke vi som har blitt så fine i klærne, men det er Jesus som gir oss denne kledningen. Det er ikke av egne gjerninger at vi har fått denne kledningen, men det er kun av en fullkommen nåde som Jesus Kristus gir ved den hellige ånd, som er gitt av Faderen. Og da har vi Fader, Sønn og Hellig Ånd, treenighetens Gud. Det er dette vi tror på. Amen. Kjære søster, kjære bror, vandre i nåden og få større kjennskap til skriftene, til Jesus, hvem han er, hvem han var, og hvem Gud er. Lykke til på reisen videre, og du er alltid velkommen hos Jesus, venner. Amen.